Hei tid, så vi atter her ved en nødgjøn parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og jeg får en affære å spyrre Paul hva du i hånden ligger av hjertet i det. Jeg nødde til Jan om at han kom til sin egen. Han kom til sitt egen, han. Ja. Hans egen tok ikke mot i hånden. Jeg tenkte ganske lese sin til Aren. Ja, han sier her om Johan Støypare, han. Ja, med kom senter fra Goten. Navnet hans var Johannes. Han kom til vittnesbord at han skulle vittne om ljus, så at skulle komme til trygg vi hånd. Han var ikke ljusen, men han skulle vittne om ljus. Et sanna ljus. Det som lyser over alle mennesker, skulle nå komme i heimen. Han var i heimen, og heimeren var en til i hånden, men heimeren kjente han ikke. Han kom til sitt egen, men hans egen tok ikke mot i hånden. Men så mange som tok mot i hånden, gav han mått av være bøttengods. Tømne trygg var av navn hans. Og de født ikke av blåe, heller ikke av holdsvilja, heller ikke av mansvilja, men av god. Året var holdt og tok bostad akkurat mitt. Fotler han av i sannløyga, og jeg så dårlig hans, dårlig som henne, og jeg øynpår en sånner, her fra Færsøyn. Ja, det var til vers 1. Og det så det med som har en taler, ja. Og i morgen der her han kom til så tekna. Men han sa ekne tok smult. Men så var det mittlen til så mange som tok med til honom gav han mått. Det var bare gods. Tømde sikkert var navn hans. Altså han gav enda mått. Inn i løyvåk. Ja. Så han kom selv vi sin ante inn i hjertet bygg. Vi kærlighet av gods. Det var det han var kommet til. Da. Så var det sånn tur også med det, men det så det mest til det teksten om hvordan han året etter ved ljøsen. Ja. Han var ikke ljøsen selv, men han skulle vittne. Kom han vittne ljøsen. Ja. Og så skulle alt komme til han omvendig. Ja. Altså, malig rødt. Ja. Ja. Ja, ja. Ønsken setter etter. Nei, ønsken setter etter. Han pleier å si at Gud setter ångan etter. Nei. Det tok læreren seg av, va? Ja, det var så, ja. Men det er noen av de aller sterskeste årene og kanskje alle bibelene. Ja, nettopp, ja. Tog at det begynner i verleggen som første Mosebok, første kapittel, det første årene her, ja, og i opphavet. I opphavet skapte god himmel gjør, og her stender i opphavet var året, og året var ikke god til året var god. Og alt vår til vi hånden. Nett. Og det alt, det alt som vår til. Ja. Det han så selv kommer inn i, og inn til. Ja. Og så det det tok ikke mot det. Ja? Nei. Men det så helt annet standant. Det hvis vi bare hadde, jeg vil si, hvis vi bare hadde henne tro i evangeliene, og ikke hadde Johannes, så mangler vi dybtene som la attenfor alt det som han så gjør det, som henne mer opptekkende av ondsnåene. Johannes nevner flere, men han kallar det ikke under, han kallar det for tekjen. Og det og at det vil ljøse noen eisene som ja. Og i hånden var løyv, og løyve var ljøs menneskene. Ja. Og ljøs og skøyner myskene. Ja. Ja, og det så akkurat det. På en måte kan man si at her begynner vi året, opphavet hver året,
Men ta fer närmast iver till ta årleisa. Akkurat. Ta årleisa vittnesborden att till liv som ljose alltså. Ja. Och jag ska också säga om Moses första versen i första Johannes brev. Kapitel 8. Ja. Att och vers 8 det som vär fra upphav. Det som vi har hört, det som vi tar se vi egen okkara, det som vi skå av og henter okkara nom og vi til år lufsens vi taler om, altså. Det nom og vi, han som var år lufsens. Løyve var åpenbæra, og vi tar seta, og vi vittna og kunngjøra tikkom løyve, hitt evige, som var så færger noen, og var åpenbæra okk. Det som vi tar se, og hørst, kunngjøra vi tikkom vi, så æsne tid kunne hava samfella vi okkom, og samfella okkare vi færgeren, og vi sånn ansara Jesus Kristus. Hetta skriva vi tikkom, fyrir at glede tikkara kan være fullkom. Altså, bare åra leie. Ja. Det tenker meg vissar inn i nekka helt underfullt. At det kommer sjåa saman det evige og skjønlige vita skjønlige og tøyar avmarskaya mennesker. Altså bare tanken at vi tar en tøy her vi kunne takke mot og vi kunne øyne gjøre motstått. Altså tøy at det ligger til han er sannfor oss. Altså det er så sannforant. Ja, det som så offentlig det at han sier det så øyelig godt at det som var fra opphavet. Det som vi har hørt. Ja. Og det som vi har sett. Og det det ikke etter kvørst, altså som han mener vi er helt avvist da. Det som vi ser vi egen okkara, det som vi sko av og henter okkara, nå må vi. Ja. Det år løsens vi taler om. Og det en løgn utsagn på tannmaten at du kan ikke takke i år. Ja. Men hender dere noen, vet du. Og det at den der personifiseringen som han var i det første kapitlet vi begynner jo, ja. Det at det avskjønnelige blivet holdt og blå. Ja. Og du kunde nema vitta. Det det som Johannes vittnar om. Ja, det det han vittnar om. Ja. Och att det ska bära tid att få att det in i likan. Men det klarar jag godt. Ja. Att få allt det in i likan. Och ända in i akkurat likan. Få att det är lustens år. Och att det ljus och som lyser i mörkren. Ja. Och lust är upp akkurat mörk. Og mørkere svann bort. Ja, det er nesten til å skilje, men så som evangeliet er framlagt, ganske mest av Johannes og av Paulus, ja, så det klart og tydelig til at året, anden, ble holdt, og her vi kunne tilføre heimen eller gjørende det himmelske. Altså vi Jesus så himmelen kommet nær. Eller kom nær, ta og Jesus var født i denne heima. Og her det her gamla søvan om hvordan han måtte komme. Vi tveimon endamalen som henger sammen og løslige. Og det fyrre at han måtte bøte 4 syndene som var forrøntjen. Hvis han ikke synd var, så kunne han vel komme ved andan på denne veien. Og i ljøsen og løyven, alt det vi hører her til. Men han måtte bøte 4 heimsesynd.
Og David kom ikke lengt ut i Johannes, da Johannes peker av Jesus og sier, «Hikk lampgods som teker bort sin timesens». Og det var så det ene endamålet. Og det neste endamålet vi dodja, vær at frutjeva hetta løyve, så når vi kunne få tidlig måte, ja. Ja. Men til han grøynet det så vel i breven om, altså evangeliet, altså jeg har hørt at han skriver i evangeliet at han har brev. Det har jeg hørt. Ja, jeg har alltid hørt det samme, ja. Ja. Og da jeg til dømes leser brevene, så jeg vet øyre grøyt det til dømes at livet vet og ljøse noen vers tjej, ja. Men så han i ljøsen. Så her har vi samfunnet kvar vi annan. Og ble Jesus sånn når han sa, rønser dere fra alle sint. Og sier vi at vi tar ikke sint, så tar vi dere selv, og sannløsjen i sjøjak. Og hjertet vi sint dere, han trofastor og rettviser, så han fyrirgjever dere sintene, og rønser dere fra alle i rettvis. Sier vi at vi tar ikke sinta, så gjør vi han til liknere, og år hans ikke ujak. Og så har vi alltid helt det at han andre kapitlen så ometallige inneligere. Tog i badmøyene, sier han. Ja. Dette skriver jeg til for at de skulle ikke kjente, men om onker kjenter, har vi talsmann, sjåfører noen, Jesus Kristus, i rettvis. Han bøtt for sin råkere, ikke bare råkere, men også for sin rats heimsins. Ja, det som den første kapitlen her, eller enden av første kapitlen her, her akkurat og i midten her, som han skriver til noen mennesker som ikke vilja godtaka til at synd til. Ja. Det ble kallet for gnostikere. Ja. Og det vil ikke høre talen om det. Det er så ofte undrast at det Gustav til at de har vært i midten her. Men det ser likevel ut til som at det ikke en pastor av dem. Det er ikke han sagt hattar at han kommer til neste kapittel her som han så sier bøttenmøyne. Ja. Han begynner ikke med bøttenmøyne. Nei. Og han sier helst bøttenmøyne, og han tar seg her alvorsårene, ja. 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 Ja, det har vi så ikke har sagt før. Men, og tror jeg sier, til en grunnkjøver, tog vita at vi kjenner han, at vi talte på hans. Så det har henne ikke gjort, klassikeren, ja. Nei. Så han sier, jeg kjenner han, og tror jeg kan skrive så leis. Og helt ikke på hans. Han liknare, og i honom sannløsjen ikke. Men han helt år hans. Og i honom av sånn kærløsje gods varen fullkommen. Av her som vita at vi og i honom. Ja. Og det var det samførende jeg sa. Ja. Uppbyggt, ja. Ja. Ja, det er utrolig talent, ja. Og langt til å komme ned i sin kapittel, så ble det mer og mer inderligt, og jeg har alltid selv, altså, at tid elsker, sier han, det er ikke nytt på jeg skriver til, men gammelt på, som det har haft fra opphavet, et gamla bøyer, året og i tid av år. Og det det nødt på jeg skriver tikkum. Og så satt i hånden og i tikkum. Til myskre vøyke bort, og i sannelig av skoin og lang. Altså det jo metalt han
Han vet då var väl alla lust efter antan som över diktera. Ja. Det är han. Så kommer han till att han som säger sig vara i ljus någon och heter bror så in. Det myskre någon än. Han älskar vi bror så en verant i ljus någon och i honom inte avstått. Men han och i heter bror så en och i myskre någon och gånger i myskre og han vet ikke hver han fer. Myskri hever blinda ei og ansa. Ja. Så skriver han bare til de unge og alle sier i miskom. Og det 12. verset her, man sier, jeg skriver til tikkere bøtmøyne tøy, synder tikkere tikkum fyrirgivnar, for navns hans skuld. Ja. Altså, jeg er ikke treit vi nå. Ikke treit, nei. Det var jeg hadde annutjen av vers i første kapitlet. Ja. Ja. Man jotta vi syndrockare. Akkurat, ja. Ja. Alltså och det som är så störst vi är i livet som han omtalar att det är några självständigt som lever innan och jakon. Ja. Och som vidare kallar till att leva efter, ja. Alltså annars heter det ju bara vara ett nytt sätt av bovon och reglon att leva efter, ja. Ja. Och sjåvande, man kan säga att det är bättre än inte, men det är inte något gott. Och det som han så knyter till så helt avlösliga till, det är kärlekarna. Ja, ja. Det är ju nästan Johannes som säger här i evangelien att du är så älskar i god heimen, att han gav, va? Ja, just det är tjejkända versen, alltså. Och gör en kapitel med till salvingen och till finko från honom. Ververande utikon. Och tikon utstickar näkar lärare tikon till som salving alltså. Lärare tikon allt. Så är det satt och inte lik. Och ververande i honom så som han överlastik. Och jag beundrar att det är flytningarna från salving och till en person. Mm. Hur jag inte fått era vita nu i det att salvingen är i mera. Och till nöjet att han kan lära mig utan han lär mig vid synen salving. Ja? Är det så att man kan säga det? Jo, helt avgjort. Og jeg sitter og husker om det her. Jeg skriver inn her tøy, og i falske ta hei ikke det samlet i Bibelen på samme måte som vi tar vannet. Det hadde Gamle testamentet. Men jeg vet ikke hvordan jeg til hetninger kristne har haft Gamle testamentet. Ikke fra begynnelsen av gosser. Men så har det finnes jo året tala, og har tid ikke vitt i. Og så kommer motstøvene, og her som føren disse her gnostikerne som faktisk nok av Jesus. Ja. Det ikke sint, så var det ikke grunn til at Jesus døde, ja. Som jeg sier i Johannes, så kunne jeg bare sendt dere etter løyve beinleis. Ja. Men det er veldig forringen som sinten fra opphavet, ja. Eller fra begynnelsen av i Ørstagærene. Det forringen for ikke alle mennesker, men til vi Jesus deg og oppreist, sinten tidsen borste da. Og det er ting som han legger av medaljen den da. Og kobler det alt sammen til et her livet som Jesus kommet ved, ja. Akkurat. Og til eisen til som han så knyter salvingsene til. Og så som han ber salvingsene fram her, så sier han vi til som tryggva, som har virkelig tidsen vi tryggva Jesus, og her var han også en innere menneske. Ja, men til det er en salving som lærer deg alt da. Og det veriligt. Ja. Det er helt veriligt. Og vi kanskje, ja, jeg vet ikke, vi er kanskje blevet forbunden av bokstavene, selv om vi er så medelig takk som for at vi har bokstavene. Men han eier leier oss til dette livet som han hever, som han sier her i første kapitlet, at hetta vi skriva tikkum fyrir hetta skriva vi tikkum fyrir gleði tikkara kan vera fullkomna. Så på tammata kunde vi slett ikke være årene for 8, men det kunne ikke stande ensomhet, altså, 8 at det fører til at løyva.
Ja, och så är det. Tack motor. Bara vi har tack motor. Och så är det till enten av ören kapitel. Och nu på att måne ververande i honom. Så vet han uppenbaras. Kommer jag ha dirve och inte vara till skammar för honom i komma hans. Vita tid att han är rättvisor. Så vita tid ösne att kvart han och ger rättvise är fötter av honom. Och så sänder resten av kapitlen. Ja, jag måste säga att det har varit mer en väldigt siktning. Och det är nog stått lite ut ett av en rattor som fortalt där om i natt eller morgon. Hur att han kommer till morgon till frostingen där och allt det där. Ja. Att alla som har allt kvar var och ta fer och i en sån tillstånd akkurat som inte Alice är. Att det blev så vereligt. Ja. Och jag har bara funnit en sangen attor som är sang för mig själv till låtarna. Ja. Men det är så omöjligt gåvor evangeliska sanger som vi sunk och så nekvär att haft toften i källan. Och ja, nu har jag inte framåt i minnet, men alltså en av de gamla som kan skånga till vid sjunken långt, ja. Så virkar det för mig. Ta jag i Jack-Jacknan, alltså utan att vi också när kan man runt alltså, men det är ju det är inne i sal och sinne, ja. Ja. Ja, som du säger, Jan, han talar i imskan hatt vi okkurna. Ja, det glemmes då. Det är ju från person till person, och eisne, alltså, imskan hatt till kvann enkelt annan. Ja. Ja. Det är, jag halte faktiskt, jag måste säga, att det störskaste upplevelsen har vi haft, och i sånne andaliga här, ja. Ja. Det tar jag ver faktiskt ringas fyra av febre och sjuka alltså. Ja. Influensa till dem så. Ja. Ver ordentliga li kanske febre på fjörde. Ja. Så akkurat som om alltså jag tankar om det att du fortalte att upplevelsen som du har i natt. Ja. Allt blev så ljuslivande. Alltså det talar så starkt att men så tar man så vaknar så kan det ringa sig det året efter, ja. Ja, passar. Men till faktiskt uttryck tillståndet tar jag vill vikast likamliga. Att det här har steg stärskast och as firmera. Så jag har upplevt att några färna till inte fly från året väldigt så några färna jag glöm har upplevt det på andra mått. Ja, när det är snarare som är så sänt. Bara man tror inte knappen. Nej. Antje vet jag gör alltså. Nej. Det kommer alltså. Ja. Ja. Att det är en dimension som vi tar om ut från Bibeln. Ja. Som är taverliga livet. Ja. Akkurat. Som är det eviga livet som man är omtalar det. Som ikke bare er en spørning om langt av livet, men som er spørningen av hva det for et liv. Akkurat, ja. Akkurat det. Som dere sa, kvaliteten av livet er avvet. Akkurat. Og det altså, du hørte Sindre at du som var i tjej i morgen til pastoren her, og her er det inne på at her vi skal elske hver annen det, Ja. Det er det som han så kommer inn på her, men det er helt av medalt til å fylle negv. Og i løvn og tjåkene. Ja. Og for Johannes han setter opp enten eller. Ja. Men jeg tykker at det her vi er agnostikerne gjør, altså som er i begynnelsen av Braun, som han får trang til å skrive til her, for å få lagt opp for oss ned, så. Ja. Så til å vite hva han husker om støvna. Akkurat. Ja. Akkurat at det er. Altså, det er noe vi til å gjøre at den her salvengen, hun kommer til å må inn til frostingen her.
Hon kommer till mig. Ja, till att när sankren. Ja. Hon söva så. Ja, hon sa ja. Hon söva så kär. Ja. Hvor kär mun i hjärta, hon sövan tog er. Ja, var det? 1038, va? 1038, ja, netto, ja, akkurat. Hon kommer til mig inn til frøstinger nær, og fettelig sett for meg. Hon lager til kletten som bjørger mer, en klett som hakkrig enn er, og så et året som alltid nødt, til å tale som engan og tøtt. En søva så kær, for himmelen et året som alltid nødt. Ja. Ja, hver kærmån og hjerste en søvan til et året som alltid nødt. Til å avtaltar røtter, til å tale av her, et år som gjør hjertet mot frukt. Altså det er tilstandene som man kommer inn i. Og Jesus søvn. Ja. Og det var også framfyr meg etter hvordan einfalt det er. Einfalt trykva kvannan det er, trykva av kvarjon sted, og så er det einfalt trykva kvarjon stund, og alla tøyna, som man sier der i 17. Korintbrev kapittel 11, han tar seg om et at han trola et om vi øyne og mann for jeg løyer Kristus frem og en Reina modja. Og så sier han hvor er det at 17 Korintbrev 11, ja. Ja, så jeg krever at jeg kan ha det som godt krever. Jeg tror at jeg kan jo gjøre noen mann for jeg løyer Kristus frem reina modja. Men jeg ratter for at man så armeren tar i evo. Vi svikon så innom. Så det så är hoxarna tyckare skulle spittlast och väntas bort från någon enfalt att tillskap mot Kristus. Så kommer han in och äter. Att kommer han krannar och präkar en annan Kristus så framvid. Det samma heter Paulus. Det är Paulus nu, ja. Ja. Men den samma byrjan ligger av den bavon. Det ligger akkurat samma byrjan av dem, ja. Det är helt tydligt, alltså. Ja. Det är på något måte är det ju det samma idé att det är några imiska rötter. Ja. Och han säger här att det kommer att kommer onkel predikar annan Jesus som vi inte predikar eller få en annan anda som det inte finker eller annan evangelium som det inte tog vi så ombera tid till att se det alla. Akkurat. Ja. Så det kommer att det är så ser tingen samma vi Johannes. Ja. För han tosar om att älska brorson eller hata brorson. Det är Lukas som enten eller här. Så kommer det att till det här eisne att vi inte undergjev okkon det som ikke samsværer vi den einfalda bådskapen om Jesus Kristus, Guds son. Det är hvis jeg er noe misse min einfalda hotta virka på og at tala på et eller tåsa samtala til dem som vi tar. Så kom jeg inn og i næka som så om jeg fremmen for meg att det är reist då. Alltså. Det blir bara en rassla att man måste för att så skojvor då. Jag tror som till att läsa här. Ja. En annan Jesus. Ja. Som det inte tror. Det är akkurat det. Det här var akkurat som man blir bara i tvär. Ja, akkurat ja. Och det brukar kanske synter imisk år men man lägger tydliga märke till att hjärtaläget tjatan att vi skulle känna sannleikan och i evangelierna. Ja. Och jag också om det här att här är en enkla bådskaperna så tänker det som Johannes säger. Alltså häv to som lustar efter och en troplaga vid ett eller annat som välja növer till.
onker synd som du varst et eller annet, og du fast ikke fri for du, ja, men då sa vi Jesus om det, jotta, til fire honom, og til langt upp på plats. Men alltså så einfalt det han har så enkle budskap om Jesus, så han hever både synd okkara, han både synder alls hemsens. Så det sier at det ikke synd etter, så stender motor, utan bare til ikke at trykva og tage motor budskapen om Jesus Kristus. Det så det eneste hindre som kan være etter. Det hans fauner som er så sinja. Og omkring sundagslas hanskja. Kom til Jesus, trøtta ting der hjärsta. Jeg minns ikke året nu, hva det sin drøyde. Han kom til Jesus, kom igjen ännu tøytel til. Ja. Han bøyer inn, hans fauner ender opp. Akkurat. Høyre. Han kallar det ender ja. til. Hans fauner ender opp. Hans fauner ender opp, ja. Og det han altså, helt basalt enkle budskaperen om Jesus Kristus og evangelium han. Og det det som Paulus her, budskapen enkelt, men den nøyen og den kraften som fylger vitt og helt, han goddommelig, ja. Og han kommer også nær. Och den tøyna så är man väl om ett glädje över gärna att vara män som har talat evangeliet ekoliga enfalt. Och det långa till steg att jag fyllt vi och i påskapen. Och så har vi följt det, jag var inte som jag har sagt det här, men jag tog jag så att det var Guds planer att det skulle färra till Klaxskär. Det var en dröjmor i munnen på 18 att det skulle färra. Så jag man bara var en värld här, Robert har läst den. Och jag drömde om att jag skulle färra här och lära till blicksmit. Jag är väldigt i Brittlöf, Charles Robert och Rott. Och Arnold och syster Rott, helt i bjärst. Jag är väldigt vid om och Jotmond, man bara känner. Och i Brittlöf, Charles Taimond. Det var då på Brittlöf. Det är just samma det, ja. Och det var nog så avkänt för mig att jag var så onker ta, en touch och 12 år, eller ganska således. Men det skapte jag en sån långsel efter till antaliga som vi upplevde här och i Bethesda. Och en sankeren alltså som blev sunken och det blev en ordentlig tråd. Men så var det Peter Godsen i havn som malade för en i tofterna. Han började komma och hjälpa sig. Och det är 20 maj i 1903 och allt trus. Ja, jag var ta 15 år, ja. Och jag började så här. Och jag så tänkte bara att jag så var allt det slagna vid Klaxvika. Ettla. De kom ofta ut av tofter och större blev långslen var det. Och ankorhet att det var inte rätta med affärer tog jag. Det här samkomna var män vi ältast han. Av tofton. Ja, och så skulle vi ankorhet täcka vi, ja. Men jag sa firma myndena sötni att det blev män som gifts in som fortsatt var så han samma vid Taimon som blev verande, ja. Men det var ofta tar männer som lyckas som kom och till näka som tar triv och falls i hem och ja. Och det är så kom till Klaxskär så var sjukhus här och det var hej så nekvagera vi moin att det är enfalda sina läge som vi tar sig om. Jag ber att det evangeliet till de människorna som var sjuka. Och det blev akkurat således. Själv om jag
tatuene var i havn, og tatuene lærte jeg mala, så kanskje ikke også er sånn vondt, men det ble en kjølfølelse til enden av affære. Og så lett Herren meg oppleve til at som vi nevnte i Jan til Svensson, han var og løsens alvor av et lærer, og inne i krossens skole for å ta, og så er vi til anfall, her lærte vi til god at lytte bære, først evangelium av bytja. Her lærte vi til ånden av og kjente at kraft og dår øyer og noe. Her lærte vi til åkken rente, og så framveis. Og tøyen det er nå så hikt ikke at rata, så er vi tøyen rundt og meter kjøttsven, jeg var nødt til her. 20. mai, i flottet klasker bygg på. Holdt det var myndelig kjøtt, altså. Og hver om ferien, men så opplevde man etter her at det var personer som var så interesseret ut i antallet, og selv om vi tar lint til at døme at det ikke var antallet her, så stekket der opp av venen og snakket vi med. Og bør meg fortelle hva det la meg hjertet. Altså bare gikk inn i hjertet mot for jeg får. Og så stod jeg her og da sier vi der, unger, dronjer og menn. Og jeg aner ikke hva det gjør det vidt han. For en av tøymon skriver til meg og sier til at han som snakker mest vidt til han som forteller dere mest om det andre livet. Skriver det snart til meg. Han kommer alltid til at det lokkere, og han tog til at enda takke alt om at som du har sagt ved han. Ja. Og ta ble jeg vakna i med det at det virkelig så. Men så er året, altså, det er uiser, det er drejande, og hesen som alltid stekker med, han var ganske synd råk, og det daglige løyven noen her, skjønner jeg, men et etlig menneske. Og så tar vi inn det som han eier, det var nok samme, hadde sagt som interesser, ja. Og så minnes jeg at jeg fikk bo om affæra til en sjuka mamma som la til det sørste og jeg får så og sier så vi henne at jeg skulle holde henne fra Jesus. Og så sier hun at hva sier Jesus? Så sier han til at jeg vil at her som jeg skal løsne. Nevnte navnet av henne. Vera, for hun skal søtte dårlig munn, at jeg har elsket henne, for at jeg har vært grunnt av. Og du var ikke, da man ut i mest anfallte tilstanden, så heldte man ofte til å være så fatakt. Ja? Det ofte det som jeg har opplevd. Dette kan det då är kanske inte se det akkurat så innerligt som det har sagt och så det kommer så fröstingar in och skjuta sig in ja. Men det totalt viskar det. Fröstingen till om nu viskar det. Så allt bara och inte stäcka. Och så ber vi hälsa kvinnorna och så gick det där och så var hon färden. Och så platt jag alltid affärer och ta var där man kunde färra i kapellet. Ja. Nu är det mer privat vid kapellen. Att familjerna. Och jag får alltid ta i vilka människor och till våra färgerna i kapellet. Ja. Och så kom jag in i kapellet. Och sett mig bara här som präster sig att det spalde. Det är ofta här själva år i kapellen. Ja. Og nå kommer det spaltene, så han vet det nok så gamle. Han stevner bort av meg, og han sier, hvem er Paul? Skal du ikke bare si at det som sier skal? I kapellen, og noen for å ha med kyrkene. Altså kyrkene, det er en. Og jeg ble pura, altså. Det her så ut og bøttene jeg kjenner, tværdøtter og en sånner.
Och så kommer det Paulus och säger att han är med och jag tar inte mig till han och säger bara nej, jag klarar inte omsätta mig, säger. Nej, det är ordan gå, du ska inte också mer om det, säger han. Så för tøyene, så oppdager jeg til jeg ner soneren, det var en soner da. Han kjenner at like på at jeg som legger ut av Facebook han. Så tenkte jeg skulle få informere han om hvordan mammaen heiet at ha lentan og løyven og jeg skriver så til han om hvordan jeg opplevde det. Og han skriver at og han sier, først for du vet ikke ta kom jeg inn 20 minutter at han og jeg fann en av mamma som skøyn som ljøs, ja, som solen. Og hun aldri vært så. Hun fortalte meg at det var til som jeg vet henne, og hva var jeg sagt, alt var innan våre. Og hun var så lukkelig og glad. Og jeg trønner jeg Jesus, og for hjem. Fantastiskt, ja. Altså, at det er øynfalt, altså. Ja. At det er øynfalt. Og Paulus sier det her, du kan lese at det ikke vil vise nåren, det er sånn at det för det är 2 år nok, ja. Ja. Här och ja, han säger här att ta kom till tickara bröver kom ju inte så mästar i tala eller visdom ta ju kunjer till kom vittnesbörd. Ja. Tog jag sätter mig för att jag vita mellan tickar utan Jesus Kristus och han krossfästa. Og jeg var tjatik når vi veikleika øtta og miklar bivan. Talamoen og pratikamoen var ikkje vi ivertalande visdomsåren, men prekva av anda og kraft. Og så sier han kvoi, jo, for at trygg tikkare skulle ikkje være grunta av menneska visdom, men av kraftgods. Akkurat det er det. Ja. Akkurat det er mest. Jeg løyte at det ble en pause igjen, jeg løyte etter det sånn her, så nå fann jeg datter. Det var så sterkt, kan jeg si der, at det ble så godt at man er skjult til noe annet enn bare det her, altså. Bare for å si det som det er. Men så man er jo sånn av arbeid av sånne økonomørene, samtidig som man kan være at det. Og det er rett da. Ja, han har kapitlet bare fram og undan vidtjert det her, vi visste om jo dorskap. Han sier her, jeg skal bare lese en av verset her, at han sier, tog vi til at heimeren, vi visste om søgnen, kjente ikke god, og vi visste om i hansara, lyga i til gode, vi dorskapet prætiknar, at frelsa teg som trygg. Så. Ja, det er løy, ja. Ja, det var løy, ja. Men det er som vi ødlån og ikke strøy at alt er øvått. Ja, det er med satt. Ja. Det er ikke oppvokset av mennesker. Nei. Altså. Det er noe som går til, og han kunne ikke først i Nøyakon, hvis han ikke fått Jakon av Nøyt. Tog er dette så området at lette seg at Gmail, at han sier her at du kjenner av ångan etter alt noen, sier han, så han krent fra. Om vi tar kjenner Kristus etter alt noen, så kjenner vi at han ikke langt så. Og så sier han, om til øyne Kristus, sier han, du ikke skapninger, altså. Altså han pøyker åken inn og enda skapningen, som vi ødler og i Kristus. Ja. Ja, jeg husker om at det er som du begynner vi, at men så mange som tog imot i honom, gav han måtte være bøten gods, heimle tryggva, at tryggva av navn hans her. Så sier han, «Teg er født, ikke av blåa, heller ikke av holdsvilja, heller ikke av mansvilja, men av gode.» Og tog kan det ikke være heimsens visdommer som frelser nega mennesker. Og tar du ikke hever heimsens visdom, som Paul sier her i Korinthbrevet, så blir det til dorskapa. Det blir til noe tvattl i øynene, og tjattene som halda heimsens visdom er det som teler. Men det er akkurat her så god til å ha lagt. Man kan nesten si at sånne frakt at frelsa teg som tryggva, og gav seg en sagt dorskap noen, men det er kraftgods.
Ja, jag känns som malbering. Ja. Men hon räkar ordentligt. Hon räkar alltså plätt. Alltså. Fullkomliga, ja. Och kvar är gåttakat här. Det är Det ringte gåttakat alltså för den naturliga människan. Ja. Det tycker jag inte som antagligen till. Nej. Så det kan inte gåttakas det av en naturlig människa. Men tar ju människor komma här till att inte nyttar, inte hjälper det. Det har inte allt det. Jag husker till dem som åker gå av in Rekva som nu var en lärare för några år sedan. Ja, vad det var. Alltså han säger firma, jag vet inte om han skiter i sändningsläsningen, men som är hej vid honom. Han säger att han har rönt allt. Ja. Han är väl innanför alla filosofier och atronar och han har rönt allt och inte gavn och fria. Nej. Man tar han einfalt leie sig av knä i sin egna stove Ja. og ber Jesus om å hjelpe seg. Og ta vart her, ja. Ja, det var inte såna checkvast då. Ja, det har fortalt han så eisne, ja. Kom in och han kom in och i alltså under vattnet kom han in och i Et ljus som var stoff. som var stoff. Ja. Ja. Och här var det att börja, ja. Ja. Alltså, det var en början. Ta var han smatronker, ja. Smadrong. Ja. Og så fer han i jøgnen løyve og røyner alt. Ja. Ikke før han kommer av sin egne knø. Og ta i han egentlig oppgjøver alt annet. Ja. Alla visdom heimsens, ja. Ja. Og teker mot en einfalda dorskapen, kan man säga. Ja. Og ta opplever han kraften ut i evangelien. Da. Jag vet det. Det er helt en standard. Her vi hever god verleggen lakta og at det er planer hver alle mennesker kommer være vi. Akkurat. Kanske daren ska inte vittlas. Daren skal ikke vittlas. Helt alltså. Og han som annars helt fast vid heimsens visdom kan jo släppa honom. Ja. Og säga, ja, men han har ikke tant, men han har ikke hjulpet meg, ja. Og så tar mot resten her. Jag blev så gripen av det han säger till att han själv i skalabona. Ola Christian. Han tog han upp, Ja. fjärkade hon. Och sätter han attanför bilen. Han är ju morgonsbil. Så bröt attanför. Och sätter han den och här. Så kallade han hem till mamma och han skonta sig in och skifta. Och han får inte. Han kom in till mamma och han säger, mamma, jag säger Jesus. Vad är det du säger Jesus? Ja, men jag tar det check och jag får ner och gör det hos. Och det var Jesus, säger jag. Alltså, han sätter det i samband med Jesus. Ja. Så här är alltid näka som är så störst. Alltså. Och hvis vi inte kommer att känna han, så är det helt inte vita till er som han. Og akkurat at jeg husker om Rekva, ta jeg så hei finnes jeg her øyse, ja. Ta tale han ut fra en visdom som Kjoltan hei hørst, altså. Ja, jag vet. Så sånne dømer etter det som vi selv har opplevd, det er det viktigaste. Ja. Men du først stedfest vi vittnesborden til øre menneskene. Jag minns han säger för mig att han kvar jag var i havn ett långstans så kom han mött. Ja. Alltså han var drien när kom han mött, säger han. Och jag tänkte mot alltså att det kanske passa. Och han gavs det. Han gavs det. Han kom alla tiden. Ja. Så Guds visdom i Jesus mån. Lät världen så här var så innan. Och jag hemsens var så frälsat det. Och helt rätt är frälsat med. Alltså att det var så. Och så tog Herren han hem och så. Han la sjukrosten ta. Jag får visa han. Det var så sist för det sa han. Hela gör. Ja. Ja. Det var ett särskilt alltså bekänskap som jag säger på tamatan alltså det sista 4 åren han hejer vi så kommer kännas då. Alltså det var helt annat standard. Vi kan sitta och tryma vis i stolen John. Ja.
och ta så med sig forskjellige vidskiften. Och ta var och tøyen och hon tar akkurat som tøyen bara stäcka upp. Ja. Det var så. Men det hade ett entertök av tog som skriften var stå. Det hade jag om något som inte och evangelien och hur man kom och blev det som hade när alla de där bliva. Och allt check så. Ja. Ja, det är en stærfesting och det är faktiskt det som ger till att kraften i båskan vill präkva. Ja. Att det är så einfalt. Det är så öjligt einfalt. Och att tar man så teg vitt i, så visar kraften sig. Hvis inte kraft var ute i, ja, men så var det inte tås om. Alltså, så var det allt längst sedan det glömt. Ingen har huxa om hesa båsken där. Nej. Eller båskapen kjønner, rett og sagt. Nej. Men jeg tror at det er en kraft ute, som mennesker, og mennesker som tager mot det som båskapen. Det var nekko, ja, nu prater det ja, va? Nei. Det var nekko i kjørskvalget, det vi var til bøytøyma. Vi var 12 mans, og det aller fleste låter ganske anker ikke, men det var feir, eller ganske bare øyne til at feir, Og så som vi ser her og vokser om etter, jeg har jo engang opplevd akkurat så løy som jeg opplevde i kjørskvalitet, at motiveringen, altså, og påskapen ble så veldig djup, men veldig einfalt, altså. Og vi sier da at hvis vi på hentamaten vill det färra in i samfället vi herran alltså. Den bibeln är ju samfället vi han alltså. Och visst det är det så är det inte alltså. Så är det inte värst då. Och det har vi läst om att det är fyra vi slår samfället vi han. Och vi samfället vi färgen och vi samfället vi kvar annan. Och så är det så att jag vill ha uppbyggt som åt alltså. Og i Kristus, ja. Og jeg kjente en veldig sikning. Jeg alltid herfra stava i det, som så kom 18-17 da. Jeg alltid sove, og så vakna jeg i sånn som jeg nevnte om Jan. Sånn sannsjen og sånn. Tåna inne mot hjertet, og knappt det så kom det her vi. Og et anfall badlan sinne er og så latta fra. Det kostar deg og i minnet til andan så hadde og det kostar tare streimar at halka så avdølt at alle hjertan streimar og i god er og ått. Altså. Og det var akkurat at han tatt av det. At det var tilgångten. Det greier som bad. Ja. Och så var det att han sal som Gud vill göra en Abraham. Han var bära. Han Isak så var bära. Ja, som lötnes offer fram och så säger han, "Oj lattor kan och en färra till slökan offer dig. Jag vöker och räk och göra. Nu är han inte Jakob. Det kostar hjärtan nej. Men tidsens hjärsta brästa, da hoven festes da, at offra allt det bästa. Vi egna grövas da, må vekt av trykten hevor. Hva sier han sier det her? Ja, nu så fast jag med. Så som herslevis när som Herren var inte mer, och vittnesbordet mer djävla offerhejnen här. Alltså, jag hade det sangren om Abraham och så ser man väl där vi Herren Jesus, god fären och sonen och så framvägs. Ja. Ja. Jag kommer ihåg som taj och i
Jesus halt vid, eller Saddukeerne fan halt vid Jesus, ja. Ja. Og der kommer så en oppvoksen dømme om en som om en kvinne som giftes ved en og tar for ikke bøten, og så det tjej badger som slår inn reise og alle dødje ikke for bøten, og først så spyr jeg til her øyla fornuftig, altså. Ja. Og etter heimses visdom. Ja, men hvor skal så heve henne til kone i oppresten, ja? Ja. Og ta sier Jesus vittar at det vittlast, da. Ja. Og så sier han dette her om at god ikke god til at eie, men god til å livande, tog at han god Abrahams, god Isaks og god Jakobs. Ja. Altså han omtaler det ikke som deier, Nei, men som livande, ja. Og det øyelig avhåvers til akkurat han samtalen til Jesus viser at kjerne, til det peker inn i avleggene. Ja. Altså, tar vi så ikke her mer, Ja. Så det altså, han det her, man kan ikke saddukerer det, men han der fættene som saddukerer hadde, og han øyelig utbrett, og hemsens visdom i det, at han løy færre, så det ikke, ja. Nei. Men han som skapt det, og han slipper man ikke opp noe om, så han ikke kan forklare noe annet. Nei. Han her det hoksan om hatt, og det han som teller. Ja. Så han kom vi av og løyve bæge her, inn i tøyene til okken, og inn i av en leikene eisene. Nei, det bare at jeg ble anvendt rundt det og i natt, at vi ikke for innviklet av det til ni hoksene rundt. Altså, lät han inte färra vitt där. Han ränka vägen. Nej, akkurat. Så jag tar grund till på Enche som la ut och som är kom till. Och man håller fast vid en enfald troskap. Ja. Ja, den enfald troskap. Ja. Ska du be en bön av Jakob? Ja, tack för det att vi tar oss hit i rätt och affär och till varsta vitt vill jag komma här närre och närre. Till vi där och ut där och till var oj och så tar väl det väldigt chansamt för så vitt att vill jag komma och just fjärde för att här nej äntligen. Och det är väl bara att han har vittnaskast här. Att det som lusta kunde värsta till om vi känner att åren är så perfekt. Så värsta till och vi tog ju åren i år i hever som vi tar oss om. Att det ösne kunde komma. Att lära gråta om sin egen synd. Och så minnas till att hon är rinta av Kristi blåa. Och glädjen och friden. Slöjmeren i hjärtan. Och det var ångan till mistator. Har det lätt att det här i Satanas namn. Det är bara ryckligen avväxt. För sådana tog en skuld. Och ta nej och ta inte han hej ta han. Bär bostor synter alltså ansens. Och där kommer ångan till framator. Ingen kan se at jeg har god bebreida meg at jeg en syndare. Nei, han kallar, han bønar, han vier, og herre han kjefst aldri av via så langt som nei tog en værar. Og da takkar vi der fyrir, og prøysa der fyrir Jesus stund saman, herre. Kjalt om vi et li avkjent meg, om vet at jeg hoppas lesan. Så var det att du är stå i bådskap någon herre. Och tack för det och säkna och kom öll. I Jesu namn, ja. Amen. Så hesen passion av Gjerstamal kom enda, og vi får takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube om du leiter av Ektos Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisner å være lagt her, og han kommer eisner å sende av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.